Jeg har bestandig vært fascinert av håndverket som blir utført med varme. Det er liksom spennende som skjer med jern og stål da, når man smir. Det har bestandig liksom vært fascinerende å se liksom hvordan de former det med hjelp av hammer og ambolt. Du starter jo med å fyre opp i avlen, og det er jo noen håndverktøy du trenger til å smi spiker. Og det er jo hammer, spikerlo, nageljern, og hvis det er noe emner blir for kort, så bruker du tang. Og en stokkmeisel og ambolt selvfølgelig. Du må ha smivarme inn i avlen, og du må legge deg opp til en rytme, kanskje 3 varminger per spiker. Da smir man egentlig mye lengre på sikt. Hvis du skal smi en 400 spiker, så er det å legge opp til en god arbeidsrytme kanskje det viktigste i den prosessen. Jeg heter Hans-Erik Olsen og er fra Kåfjorden, Birtavarre, og driver da med smedhåndverket. Begynte vel å smi mine første kniblar på Fosen Folkehøyskole i begynnelsen av 90-årene, tenker jeg. Og har jo siden fått mer interesse for smedfaget da. Det som er artig, det er jo at du ser at du former det til det du har tenkt. For eksempel at du klarer å smi en øks og herde den, og at den fungerer. Det er jo det mest artigste. Du klarer å gjøre den prosessen. Mestparten av verktøyet vi bruker er jo noe vi må selv smi. Og det er jo et helt håndverk, bare det.